kohtapuolin Jarin. Ja Jarihan voitti Euroviisukarsinnat viime viikonloppuna. Meidän toimittajamme Tomi Lindblomin mielenkiinnon herätti kuitenkin eräs artisti, joka ei saanut yhtään pisteitä, mutta joka esiintyi Euroviisukarsinnoissa, norjalainen Kristiin. Tutustutaan ensin häneen. Norjalainen Kristiin on esiintynyt Suomen TV:ssä jo kahdesti. Joulukuussa Joulun tähtiohjelmassa ja viime viikonloppuna Euroviisukarsinnoissa. 18-vuotiaan kaunisäänisen laulajattaren ensilevyä on myyty Norjassa jo kultalevyn verran. Ja, det var ju så att jag löpte runt i huset med sån lekemikrofon och kassettspelare och lät som en gjorde sånne radioshow og sånt. Og jeg synes at det var fryktelig morsomt å dreve og sang. Jeg drev sikkert mine foreldre til vanvidd. Så de bestemte seg for å sende meg i kor da, og se hvordan dette fungerte. Og det fungerte jo veldig bra. Jeg var jo med der i 12 år, og jeg synes at det var utrolig morsomt. Hvor begynte de her albumsakene? Du fikk ditt egen album? Ja. Vel, når jeg var 14 år, så begynte jeg å jobbe med produsentene mine i Islands miljø. Og vi jobbet sammen med å utvikle en musikalsk profil som passet meg. Og vi prøvde faktisk en hel del, og vi fant ut at det som platen representerer nå, er det som er Kristine, det som passer min stemme best. Og etter at jeg gjorde Surfing in the Air på TV2, sitt tidsjubileum, det er den største TV-kanalen i Norge, så kontaktet Sony oss og ville gjøre en plate. Så begynte det. Er din familie musikalisk? Nei, det er ikke det. Jeg har vel å merke min mor sin onkel var en kjent operasanger i Bergen eller i Norge. Men utenom det så er det en ganske musikalsk familie. Din musikk kommer fra Norge. Det er alt fra Norge, eller? Ja, det er det, absolutt. Og det var litt av poenget. Når vi begynte å arbeide med denne musikalske profilen, så hadde vi stikkord som allvaktig, eventyr, nordisk, kalde preget, mystisk. Og dette tok vi med oss når vi også laget låtene. Og vi ville at det skulle ha et nordisk uttrykk, at folk skulle høre at dette var et norsk produkt og ikke enda et nytt amerikansk produkt, for å si det sånn da. Enn din fremtid, hvilke slags planer har du til fremtid? Vel, jeg håper jo det at jeg kan drive musikken hele tiden, og det som skjer først nå er at vi har begynt å lage litt låter til en ny plate, som vi har snakket om at det skal bli gitt ut til jul igjen, men fortsatt er det veldig mange baller som henger i luften, og ja, så det er ingenting som er helt fastklart enn hva som skjer.